Men fy fader, altså, det var kjempedeilig. Herlig! Er det bedre enn du rocker som du har drømt om? Nei, det er det ikke, men bedre enn noe jeg kunne drømt om i en sesongdebut. Jeg visste at jeg var god for det, men nå... Ikke så tidlig. Men det store målet er en mesterskap i Barcelona. Ja. Kan du nå det? Det er vanskelig å si igjen, og det er tross alt i juli. Jeg tar liksom en konkurranse av gangen. Nå er det innendørssesongen som gjelder, og nå tenker jeg bare til neste helg. Det var fantastisk. Nei, jeg pleier egentlig alltid å være god i sesongdebuten, men i dag var det overraskende. Det var det, virkelig. Jeg trodde at 8-0, det var det. Men nei, nå er det veldig bra. Takk. Jeg gjorde det, men jeg hadde en dårlig start igjen. Jeg bare, når jeg kommer i min egen rytme, så klarer ikke de å holde meg sånn som... Det de burde gjøre, så jeg merker at jeg er litt bedre i starten, for det er litt dekker, for han holder veldig lenge av starten her. Og da, når jeg kommer ut, så er hun litt foran meg til første, litt, mer, altså litt mindre til andre, og så bare går jeg forbi. Så du gledde så bra team av dårlig start? Ja, faktisk. Og jeg tror bare nå at det kommer til å gå enda bedre. Nå er det bare Doha som jeg tenker på. Så det betyr at potensialet det er enormt bra? Ja, det er det. Du ser jo det i dag, da. Det er ikke. Så det tror jeg er bra. Ja, det har jeg ikke peiling på. Altså, 12.74 er et veldig bra resultat, så det kommer til å... Altså, jeg håper selvfølgelig å løpe fortere enn det, og stabilisere meg på det nivået. Men det er så vanskelig å si nå. Jeg må få en god treningspåske og treningsvår, så dette blir... Jeg drar til Kroatia, rett etter Doha, en uke etter Doha, reiser til Kroatia. Det blir sagt her at du nå har sjanse til å ta igjen. Å nei! Det er fortsatt veldig tidlig å si, altså. VM er om to uker, og det er flere av disse løperne som kommer til å komme i bedre form. Inkludert meg, så det blir bare spennende, og Barcelona blir jo enda mer spennende. Da er det litt lenger også, så da får man litt bedre tid på seg hvis man får en dårlig start. Takk.